Yes, da er jeg tilbake i sirkuset igjen. Du verden for en tung og dårlig dag. Først må jeg selvfølgelig gratulere Jarl Magnus med sin aller første. Imponerende og kjempeartig, og garantert ikke den siste. Det er bra at vi har en som viser vei på laget. Tilbake til min egen del, så er det akkurat noe utrolig frustrerende. Jeg føler jeg gjør alt i forhold til å på en måte få prestert godt, men jeg hopper alt for dårlig i bakken. Og det er på tide nå, tror jeg, å begynne å stikke den berømte fingeren i jorda og gjøre en mye bedre jobb. Så jeg ser frem til Trondheim, og så forventer jeg meg selv at jeg får til å skaffe meg et bedre utgangspunkt enn jeg gjør i dag. For det jeg holder på med nå er langt under pari og ikke godkjent i det hele tatt. Så vi børster det her av oss, og så ser vi fremover.